Velkommen til stallen. Her inne bor senterhestene på natta. Senteret har til vanlig mellom 8 og 10, vanligvis 9 terapihester. Her inne i stallen så kan man få være med både på stell av hesterne og lære seg hur man saler opp. Litt hva som er viktig for å gjøre rent og ordne med mat og sånn. Vi velger jo ut de hestene som vi ønsker å ha jobb her, og vi velger jo ut efter gemytt. Både bruksutseende, altså at de ikke har for store bevegelser, rolige, mjuka, stødige hester. Men de er jo ulike, og det er jo ikke en perfekt terapihest, utan det beste er jo hvis vi har et spekter. For vi er jo forskjellige, så hvis vi kan matche hver enkelt rytter med riktig hest for just han eller hun, så er jo det det beste. Når du går inn i stallen, så er du jo ikke lenger pasient, utan da er du rytter. Og jeg tenker at det er jo egentlig noe med det beste med denne typen av terapi. Det er en frisk terapi.